sier er at alle tre som vi løfter fram er vinnere. Vi har bare ett stipend til initial. De tre vinnere vi løfter frem for å få synlige, og de har kvaliteter til å bli styreleder. Viser at det 14% kvinnelige styreledere i allaksjeselskapene. Så endte vi da opp med tre vinnere. Alle har lang erfaring som styremedlemmer og er verdige vinnere. Jeg be vinneren av styrekurs ved INSEAD i Frankrike komme opp. Birgitte Vardal. Jeg fikk høre for 4 år siden at jeg var alt for ung til styrearbeid. Her står jeg i dag, så tusen, tusen takk. En samlet Women's Board Award-jury mener Birgitte har evnen til å fylle rollen som styreleder i store selskaper både i og utenfor Norge i fremtiden.